Leksjon 1. Utforske nye byer. Jeg skulle gjerne besøkt en by vi ikke har vært i før. Det høres spennende ut. Hvilken by vurderer du? Jeg har hørt mye bra om Barcelona. Arkitekturen er fantastisk. Barcelona hadde vært fantastisk. Gaudi-bygningene er fantastiske. Nettopp. Jeg gleder meg til å se La Sagrada Familia i virkeligheten. Det er definitivt noe man må se. Hva med maten der? Jeg hørte at tapasene er herlige. Vi kunne prøve så mange forskjellige retter. Ja. Og jeg gleder meg til å smake churros med sjokolade. De hørtes deilig ut. Vi må legge til det i reiseruten vår. Og la oss ikke glemme strendene. Å slappe av ved sjøen ville være perfekt. Absolutt. Litt sol og sand ville gjort opplevelsen enda bedre. Hvor lenge synes du vi bør bli? Jeg ville si minst en uke, for å utforske alt grundig. Det høres rimelig ut. Kanskje vi kan ta dagsturer til nærliggende byer? Flott idé. Girona og Tarragona ligger i nærheten og har vært et besøk. Jeg skulle gjerne sett historiske steder og sjarmerende gater. I tillegg kan vi fordype oss i den lokale kulturen. Ja. En spasertur kan hjelpe oss med å oppdage skjulte perler. Helt klart. Jeg kjenner allerede på spenningen. Jeg også. Det er nesten like gøy å planlegge turer som å dra på dem. Burde vi begynne å undersøke overnattingssteder? Ja. La oss finne noen sjarmerende steder å bo. Jeg håper vi kan finne noe med utsikt. En takterrasse hadde vært nydelig for å se på solnedgangen. Her er et innslag om vårt spennende eventyr i Barcelona. Leksjon 2. Naturens underverker. Jeg er virkelig imponert over fossenes skjønnhet og storhet. Jeg er helt enig. De er helt fantastiske. Måten vannet renner ned på er fascinerende. Det føles som en scene fra en film, ikke sant? Ja. Jeg er overveldet av undring. Naturens kraft er forbløffende. Den setter ting i perspektiv. Det gjør det virkelig. Jeg føler meg så liten når jeg står her. Men på en god måte. Det får deg til å sette pris på verden rundt deg. Nettopp. Har du sett noe lignende før? Nei, dette er første gang jeg ser en så storslått foss. Samme her. Jeg hadde ikke forventet at det skulle være så imponerende. Mist gir et magisk preg. Jeg elsker hvordan den føles på huden min. Ja. Det er forfriskende, spesielt på en varm dag. Burde vi ta noen bilder for å minnes dette øyeblikket? Absolutt. La oss fange skjønnheten mens vi kan. Jeg vil ta et bilde med fossene i bakgrunnen. Flott idé. Jeg kan hjelpe deg med å ta det bildet. Takk.
Og så burde du også hoppe innom for å ta noen bilder. Det skal jeg. Jeg skal posere i beste fall foran fossen. Jeg gleder meg til å se det. Forhåpentligvis blir du ikke for våt. Bare et lite plask vil være verdt det for det perfekte bildet. Her er det skaperminner sammen på dette utrolige stedet. Ja. Jeg er så glad for at vi kom hit. Det er virkelig uforglemmelig. La oss nyte hvert øyeblikk og utforske mer. Absolutt. Det er så mye mer vakkert å oppdage. Leksjon 3. Texas-økonomien. Har du vurdert inntektene bak produksjon og turisme her i Texas? Ja. Texas har en så mangfoldig økonomi. Tallene er ganske imponerende. Absolutt. Produksjon bidrar betydelig, spesielt innen teknologi og energi. Og turisme gir også et betydelig løft, ikke sant? Det gjør det absolutt. Texas, fargerike historie tiltrekker seg millioner av besøkende hvert år. Ja. Fra Alamo til den pulserende kulturen i byer som Austin, er det så mye å utforske. Det variasjonen gjør Texas til et unikt reisemål for turister. Jeg elsker hvordan historie flettes sammen med moderne attraksjoner. Ja. Det gir besøkende en følelse av tilknytning til fortiden. Har du besøkt mange historiske steder her? Det har jeg. Hver av dem forteller en fascinerende historie om Texas' reise. Jeg synes det er interessant hvor mangfoldig påvirkningen på Texas kultur er. Ja. Meksikanske, indianske og vestlige påvirkninger skaper et rikt billedvev. Og matscenen er et perfekt eksempel på den blandingen. Nettopp. Tex-Mex-mat er en av favorittene mine. Min også. Smakene er så livlige og autentiske. Vi burde utforske flere lokale restauranter på vår neste tur. Definitivt. Hvert sted har sin egen unike vri på tradisjonelle retter. La oss ikke glemme festivalene. De feirer Texas' kultur på en vakker måte. Sant nok. Arrangementer som San Antonio Fiesta viser frem Texas, ånd og mangfold. Alt dette er viktig for statens økonomi og støtter lokale bedrifter. Det er det virkelig. Det er utrolig hvor sammenkoblet alt er. Her er det å sette pris på Texas, fargerike historie og dens bidrag. Leksjon 4. Planlegging av et sightseeing-eventyr. Har du bestemt deg for hvor du skal dra på sightseeing i morgen? Jeg vurderer å besøke kunstmuseet. Jeg har hørt at utstillingene er fengslende. Det høres fantastisk ut. Kunstmuseer tilbyr ofte slike rike opplevelser. Ja. I tillegg liker jeg å utforske forskjellige kunststiler og perioder. Når tror du vi bør dra? Jeg tror den åpner 10:00. Det burde gi oss god tid. Perfekt. Bør vi spise frokost først? Absolutt.
En god frokost vil holde oss energiske for dagen. Jeg kjenner en flott kafé i nærheten som serverer deilige pannekaker. Pannekaker høres herlig ut. La oss gjøre det til frokoststedet vårt. Etter frokost kan vi spasere til museet. Det er ikke så langt unna. Det blir deilig. En fin spasertur hjelper oss å fordøye måltidet. Vil du ta med kameraene våre for noen bilder? Helt klart. Jeg vil forevige den vakre kunsten og eventyrene våre. Jeg gleder meg til å se hva vi oppdager sammen. Jeg heller ikke. Kunst har en måte å sette i gang samtaler og ideer på. Nettopp. Vi kan diskutere våre perspektiver på det vi ser. Jeg håper de har noen interaktive utstillinger. De er alltid morsomme. Det ville vært en bonus. Det gjør besøket mer engasjerende. Ja. Læring skal alltid være hyggelig. Skal vi sjekke om det er noen spesielle arrangementer som skjer på museet? God idé. Et foredrag eller en omvisning kan forbedre besøket vårt. Jeg skal se på det mens vi nipper til drinkene våre. Utmerket. Her er en dag fylt med kunst og inspirasjon. Skål for det! La oss få mest mulig ut av sightseeing-eventyret vårt. Leksjon 5. Kreativ bærekraft. Det er fantastisk. Se på disse vakre veskene som er laget av resirkulert plast. Jeg er enig. Det er en smart måte å redusere avfall og fremme kreativitet på. De er både stilige og miljøvennlige. Nettopp. Jeg elsker hvordan kreativitet kan forvandle avfall til noe nyttig. Har du sett de smykkene som er laget av gamle nøkler? Ja. De er så unike og smarte. Jeg kjøper kanskje et par. Flott valg. Jeg setter pris på hvordan de gjør hverdagsgjenstander om til kunst. Det er inspirerende, ikke sant? Vi kan alle bidra til bærekraft. Absolutt. Det oppmuntrer oss til å tenke utenfor boksen. Jeg burde prøve å lage litt håndarbeid hjemme. Det høres ut som en fantastisk idé. Har du noen spesifikke prosjekter i tankene? Kanskje jeg kunne lage brikker av gamle vindkorker? Det hadde vært perfekt. De er funksjonelle og gir et personlig preg. Nettopp. I tillegg hadde det vært en morsom måte å resirkulere på. Bør vi melde oss på et verksted her? Ja. Jeg vil gjerne lære mer om miljøvennlige håndverksmetoder. Det kan være en fin måte å tilbringe tid sammen og være produktive på. Jeg er helt enig. I tillegg kan vi ta med oss kreasjonene våre hjem. Her gjelder det å være kreativ samtidig som man hjelper planeten. Skål for det. La oss gjøre en positiv forskjell sammen. La oss fortsette å utforske messen for mer inspirasjon. Leksjon 6. Å skape et nytt hjem. Det er mye arbeid, men jeg tror det vil være verdt det til slutt. Jeg er helt enig. Flytting kan være slitsomt, men også veldig givende.
Ja. Jeg håper det nye stedet mitt snart føles som hjemme. Det er jeg sikker på. Du har et godt øye for dekorering. Takk. Jeg planlegger å legge til personlige detaljer for å gjøre det koselig. Det er nøkkelen. Personlige eiendeler gjør virkelig at et rom føles innbydende. Jeg har også lyst til å lage en liten hage på balkongen min. Det høres fantastisk ut. Planter gir liv og farge til ethvert rom. Jeg har plukket ut noen urter og blomster allerede. Perfekt. Friske urter vil være så nyttige på kjøkkenet. Nettopp. Jeg kan allerede forestille meg å lage mat med min egen basilikum og timian. Har du satt opp noen møbler ennå? En sofa og et spisebord, men jeg trenger fortsatt noen siste finpuss. Hva med en komfortabel lesestol? Det er en fantastisk idé. Jeg trenger definitivt en lesekrok. Og litt kunst å henge på veggene hadde vært fint. Ja. Jeg vil velge plagg som gjenspeiler personligheten min. Du bør besøke lokale gallerier eller håndverksmesser for å gjøre unike funn. Flott forslag. Det er alltid en glede å støtte lokale kunstnere. Planlegger du en innflyttingsfest? Det skulle jeg gjerne gjort. Det er viktig for meg å dele plassen med venner. Gi meg beskjed når. Jeg hjelper gjerne til med å organisere det. Takk. Det blir gøy å feire dette nye kapitlet sammen. Her er hvordan du får det nye stedet ditt til å føles som et vakkert hjem. Skål for det. Jeg gleder meg til alle minnene som kommer. Leksjon 7. Navigering i endring. Det er tydelig at samfunnet og markedet har blitt mer dynamisk og konkurransepreget. Jeg er helt enig. Endringshastigheten er forbløffende. Ja. Bedrifter må stadig tilpasse seg for å forbli relevante. Det kan være ganske overveldende, men det åpner også opp mange muligheter. Nettopp. Kreativitet og innovasjon er viktigere enn noensinne. Har du lagt merke til hvordan forbrukernes preferanser endrer seg raskt? Ja. Trender endrer seg på et blunk. Bedrifter må være fleksible. Det er fascinerende hvordan sosiale medier påvirker hva folk kjøper. Absolutt. Markedsføring har utviklet seg drastisk de siste årene. Det handler ikke lenger bare om reklame, det handler om engasjement. Og det er viktig å bygge autentiske forbindelser med kunder. Jeg tror det fremmer lojalitet og tillit til et merke. Synes du bedrifter bør investere mer i bærekraftige metoder? Ja. Dagens forbrukere foretrekker ofte miljøansvarlige selskaper. Det er sant. Bærekraft kan være et sterkt salgsargument. Det er imponerende hvordan noen merkevarer lykkes med å integrere disse verdiene. Nettopp. Det gjenspeiler deres engasjement for samfunnet og planeten. Bør vi vurdere hvordan denne dynamikken påvirker våre egne prosjekter? Definitivt. Vi må holde oss oppmerksomme på trender for å posisjonere oss godt. La oss også fokusere på å gi publikummet vårt reell verdi.
Enig. Engasjerende innhold vil alltid fange oppmerksomhet. Her gjelder det å blomstre i et konkurransepreget marked med kreativitet. Skål for det! La oss omfavne endringene og innovere sammen. Leksjon 8. Dagligvarehandelseventyr. Jeg dytter handlekurven rundt i butikken for å samle alt på listen min. Det høres ut som en ganske stor oppgave. Er vognen tung? Den er stor, men jeg klarer den. Men når jeg er ferdig, føler jeg at jeg har fullført en treningsøkt. Handle dagligvarer kan absolutt være en form for trening. Absolutt. Jeg burde legge det til i treningsrutinen min. Det kan du like gjerne. Å forbrenne kalorier mens du handler er effektivt. Ja. Og jeg prøver å komme meg raskt for å unngå helgerushet. Smart tenkning. Butikken kan bli ganske overfylt. Jeg navigerer i gangene som en racerbilsjåfør. Fart og presisjon. Jeg elsker det bildet. Du burde bruke racinghjelm neste gang. Nå ville det gitt noen interessante utseender. Det ville det. Men du ville vunnet det uoffisielle mesterskapet i dagligvarehandel. Jeg setter pris på støtten din i mine ambisjoner om dagligvarer. Når som helst. Hvilke ting står på listen din i dag? Bare det viktigste. Frisk frukt, grønnsaker og litt snacks. Snacks er viktig. Hvilken type vurderer du? Jeg er splittet mellom chips og tørket frukt. Hvorfor ikke begge deler? En god balanse fungerer alltid. Det er et fristende forslag. Jeg kan godt tenke meg å bare gi etter. Unn deg selv litt moro. Du fortjener litt moro i handlekurven din. Sant nok. En god handleopplevelse er avgjørende. Skal jeg hjelpe deg med de tunge tingene? Det hadde vært fantastisk. Tusen takk. Ikke noe problem. La oss mestre dette matvareeventyret sammen. Her er vi for å gjøre shoppingturene våre hyggelige og effektive. Leksjon 9. Kulinariske eventyr. Mat gjør virkelig en fin dag, ikke sant? Absolutt. Jeg er glad vi gjør dette sammen. Det gjør det enda morsommere. Ja. Å dele deilige måltider forsterker opplevelsen. Hva bør vi prøve først? Det finnes så mange fristende alternativer. Jeg så en bod som tilbød gourmettacoer. De så uimotståelige ut. Tacoet høres fantastisk ut. De er alltid en publikumsfavoritt. La oss stille oss i kø og kjøpe noen forskjellige typer. Flott idé. Vi kan dele og smake på et utvalg. Jeg elsker hvor eventyrlistende vi kan være med mat. Ja. Å prøve nye smaker er en del av moroa på en matfestival. Jeg lurer på hvilke andre deilige retter vi kommer til å oppdage. Hva med at vi også holder utkikk etter desserter? Ja. En matfestival er ikke komplett uten noe søtt.
Kanskje noen ferske churros eller en sjokoladefontene jeg så? Å, det høres himmelsk ut. Jeg kunne absolutt kjøpt noen churros. La oss sørge for å ha plass til dessert etter tacoene våre. Jeg skal absolutt prøve. Det vil være verdt det. En dag fylt med mat og latter er en vel anvendt dag. Nettopp. Jeg setter pris på slike øyeblikk. Og det er en flott måte å utforske forskjellige kulturer gjennom matlaging. Definitivt. Mat bringer folk sammen på den beste måten. Her er en dag fylt med kulinariske herligheter. Skål for det, og for vårt deilige eventyr fremover. Leksjon 10. Frihetsbegrepet. Kan du forestille deg om vi kunne skape et fritt samfunn hvor som helst på jorden? Det ville være revolusjonerende. Mulighetene er uendelige. Det er imidlertid et komplekst spørsmål. Det er så mange faktorer å vurdere. Absolutt. Det handler ikke bare om å oppnå frihet, det handler om å opprettholde den. Enig. Og det var ikke meningen at jeg, av alle mennesker, skulle argumentere for et spesifikt system. Hvorfor det? Du har gyldige poenger om styrkene til ulike systemer. Jeg setter pris på tilliten din. Men jeg føler at jeg ville vært i mindretall. Ikke undervurder tankene dine. Alle stemmer teller i disse diskusjonene. Sant. Jeg antar det er viktig å legge til rette for en åpen dialog. Ja. Å engasjere ulike perspektiver kan føre til rikere løsninger. Jeg er enig. Samfunn utvikler seg gjennom samtaler og debatter. I tillegg fremmer det forståelse og samarbeid å lytte til hverandre. Og det lar oss finne felles grunnlag, selv om vi er uenige. Definitivt. Kanskje det er essensen av et fritt samfunn å åpne sinn? Det liker jeg. Et samfunn som oppmuntrer til utforskning av ideer kan blomstre. Nettopp. Og det å tilpasse seg nye konsepter er avgjørende for fremgang. Bør vi tenke ut hvordan vi kan fremme disse ideene i lokalsamfunnet vårt? Utmerket forslag. Å organisere lokale diskusjoner kan vekke interesse. Ja. Vi kan invitere foredragsholdere, oppfordre til deltakelse. Her skal det fremmes dialog om frihet og samarbeid. Skål for det. La oss inspirere andre til å engasjere seg i disse viktige temaene. Leksjon 11. Finne glede i hverdagen. Det handler om å finne lykken i hverdagen, ikke sant? Absolutt. De små øyeblikkene kan gi oss så mye glede. Jeg finner glede i enkle ting, som å se skyene drive forbi. Ja. Naturen har en unik måte å roe ned sinnet vårt på. Har du lagt merke til hvordan latter kan lyse opp en hverdag? Definitivt. Å dele en latter forandrer alt. Hva var det siste som fikk deg til å le? Og, bare i går så jeg en hund som jaget halen sin. Det var hysterisk morsomt.
Det hørtes nydelig ut. Dyr har en så leken sjel. De minner oss på ikke ta livet for alvorlig. Nettopp. Noen ganger trenger vi den lettheten. Jeg finner også glede i matlaging. Det er så gøy å prøve nye oppskrifter. Matlaging kan være et kreativt utløp. Hva har du prøvd i det siste? Jeg lagde en deilig pastarett med ferske grønnsaker. NAM? Det høres herlig ut. Jeg kan forestille meg smakene. Det var en suksess. Å lage mat til venner gjør gleden enda større. Ja. Å dele mat skaper fantastiske minner. Hva er andre små ting som gjør deg glad? For meg er det å lese en god bok på en regnværsdag. Det er herlig. Å gå seg vill i en historie kan være magisk. Det er det virkelig. Hva med deg? Jeg elsker å høre på musikk mens jeg koser meg med en kopp te. En perfekt kombinasjon. Musikk kan løfte humøret vårt umiddelbart. Ja, det er sant. Noen ganger danser jeg til og med rundt på kjøkkenet. Det høres ut som en morsom måte å feire livet på. Det er det. Hvert lille øyeblikk fortjener å bli verdsatt. Her er det å finne lykken i hverdagen. Leksjon 12. Demokratiets betydning. Det er spennende å reflektere over hvordan vi kom hit og hva vi ble sendt hit for å gjøre. Ja, det er viktig å forstå vårt formål, spesielt når det gjelder å kjempe for demokrati. Ja, virkelig. Demokratiets betydning kan ikke overvurderes. Det styrker innbyggerne og gir alle en stemme. Nettopp. Hver stemme bidrar til den demokratiske prosessen. Jeg lurer på hvordan vi effektivt kan oppmuntre flere til å delta. Kanskje vi kunne begynne med å organisere nabodiskusjoner. Det høres ut som en god idé. Deling av informasjon bidrar til å øke bevisstheten. Vi bør også legge vekt på hvilken innvirkning stemmegivning har på lokalsamfunnet vårt. Ja. Mange innser ikke hvordan stemmene deres får med lokale avgjørelser. Jeg husker da Tony la vekt på det i talen sin. Poenget hans om samfunnsansvar resonnerte med meg. Absolutt. Demokrati er avhengig av aktiv deltakelse fra alle medlemmer. Når vi snakker om det, bør vi også motivere yngre generasjoner. Det er avgjørende. Å engasjere ungdom kan føre til varig endring. Vi kan vurdere å sette opp workshops på skolene. Flott idé. Tidlig opplæring om demokrati kan vekke interesse. I tillegg kan bruk av sosiale medier forsterke vår innsats for å nå yngre målgrupper. Ja. Plattformer som Instagram og TikTok kan være effektive. Tenk deg en morsom kampanje som oppmuntrer folk til å lære om rettighetene sine. Jeg elsker den ideen. Informativt, men engasjerende innhold kan tiltrekke seg oppmerksomhet. Her skal vi fremme demokratiets verdi i lokalsamfunnet vårt. Skål for det.
La oss inspirere andre til å handle og bli hørt. Leksjon 13. Navigering i konflikt. Vi får ofte høre at det verste vi kan gjøre er å forårsake konflikt, selv i det vi prøver å gjøre det rette. Ja, det er et interessant perspektiv. Det får meg til å tenke på hvordan vi navigerer i vanskelige situasjoner. Nettopp. Noen ganger kan det å stå opp for det som er rett føre til uenigheter. Sant nok. Men er det bedre å tie stille for å unngå konflikt? Det er dilemmaet, ikke sant? Vi ønsker å kjempe for det gode uten å skape spenning. Jeg tror det finnes måter å uttrykke våre synspunkter på uten fiendtlighet. Enig. Å nærme seg samtaler med empati kan utgjøre en stor forskjell. Ja. Å finne en felles forståelse kan bidra til å lette på spenningen. Har du opplevd en situasjon der du måtte si fra? Ja. Jeg måtte en gang ta tak i et problem på jobben som andre ignorerte. Hvordan håndterte du det? Jeg gikk rolig til verks, delte bekymringene mine mens jeg lyttet til tankene deres. Det hørtes veldig diplomatisk ut. Det bidro til å åpne opp for en konstruktiv dialog i stedet for å skape friksjon. Det er imponerende. Det viser at du kan kjempe for endring på en respektfull måte. Ja. Det er viktig å sørge for at alle føler seg hørt. Bør vi oppfordre andre til å delta i dialog heller enn å tie? Definitivt. Det fremmer et sunnere og mer åpent miljø. Tross alt kan konflikt noen ganger føre til viktige løsninger. Nettopp. Forandring krever mot, selv om det er ubehagelig. Her gjelder det å kjempe for det som er rett, selv midt i uenigheter. Leksjon 14. Stormfulle minner. Bare her om dagen begynte jeg å høre ting utenfra. Seriøst? Hva slags ting? Jeg kunne høre vinden øke i styrke og grennene rasle. Det hørtes skummelt ut. Var du nervøs? Litt. Så blinket stort lynnedslag over himmelen. Oao. De blinkene kan være både vakre og skremmende. Nettopp. Den lyste opp alt i et brøkdel sekund. Så du noe uvanlig under uværet? Det gjorde jeg faktisk. Jeg la merke til en fugl som strevde med å finne li. Stakkars. Naturen kan være så barsk under uvær. Ja. Jeg ville hjelpe, men det var for risikabelt å gå ut. Det er forståelig. Sikkerhet må komme først. Sant. Jeg husker min barndomsfrykt for torden. Jeg hadde den samme frykten. Jeg gjemte meg under teppene. Det gjorde jeg også. Jeg ventet til det gikk over, i håp om solskinn etterpå. Det er rart hvordan vi fryktet uvær den gangen. Nå setter jeg pris på deres kraft og skjønnhet. Ja. Det er noe majestetisk ved naturens raseri. Og lukten av regn etterpå er rett og slett herlig.
Å, jeg elsker den lukten. Den føles forfriskende. Her er det å nyte spenningen ved stormer, fortid og nåtid. Leksjon 15. Engasjerende samtaler. Bør jeg stille mine egne spørsmål under workshopen? Definitivt. Det viser interesse og engasjement. Jeg er bekymret for at jeg kan avbryte noen eller bruke for mye tid. Det er en vanlig bekymring, men bidrag oppfordres. Sant nok. Å stille spørsmål kan forbedre diskusjonen for alle. Ja. Det kan føre til verdifull innsikt og dypere forståelse. Hvilken type spørsmål synes du er mest effektive? Åpne spørsmål gir ofte mer engasjerende svar. Det gir mening. De inviterer andre til å dele tankene sine fullt ut. Nettopp. For eksempel, i stedet for å spørre, likte du dette emnet? Du kan spørre, hva syntes du var mest interessant med dette emnet? Perfekt. Det gir en rikere samtale. Det skal jeg absolutt huske på i fremtidige diskusjoner. Og ikke glem å lytte aktivt til svarene. Riktig. God kommunikasjon er en toveisgate. Å lytte viser respekt for andres meninger. Det er så sant. Det oppmuntrer til åpen dialog. Og det bidrar til å bygge sterkere forbindelser med mennesker. Jeg føler meg mye tryggere på Delta nå. Det er jeg glad for å høre. Vi burde støtte hverandre i å stille spørsmål. Ja. La oss sette oss som mål å delta i flere diskusjoner sammen. Her skal det fremmes nysgjerrighet og meningsfulle samtaler. Skål for det. La oss fortsette å lære å vokse.